Er du klar for litt action? Da er det bare å stikke innom melkegården Vålen i Øvre Eiker. Her skjer det alltid noen ting, takket være de her to. Melkebonden Ole Kittil og faren Erik, eller elitedrengen som sønnen kaller han. De her to står aldri stille. De har alltid et prosjekt på gang, både ute og inne, og de gir seg aldri. Ole Kittil setter gjerne vekkerklokka på 16:30, når han har store planer for dagen. Det har han ofte. En sånn begeistring går i arv her på Vålen. Erik og Tyra vet godt hva de har lyst til å gjøre når de blir stor. Det handler om dyr. Enten det er melkekyr og kalver i fjøset, marsvinet Mars, eller gårdskatta Lassi. Erik og Tyra har dyretekke, akkurat som pappa, og trives med alt som vokser og gror her. Pappa Ole Kittil håper og tror at livet på melkegården lærer barna respekt for ting som lever og trenger omsorg. Det er det som må til hvis resultatet skal bli verdens fineste melk. Laget med begeistring i Øvre Eiker.